Velkommen til en ny YouTube-video på min kanal. Og i denne videoen så får dere være med meg på Kristiansand-tur. Jeg kan vise dere å ha litt mobtår for dere. Dette er rommet. Dagens eventyr-video. Her er senga. Der skal jeg mamsove. TV. Litt rot, synes jeg, fordi vi har ikke fått rydda der ennå. Ja, der er det rent hus og sånt. Kirken borti der. Lite bord. Ja. Badet er ikke så stort. Der er dusjen. Speil, of course. Vask. Såpe. Håndklær og doen. Så mamma møtte en fyr. Så må vi finne den beste mor. Og der står vi i hotta. Vil du si hei til vloggen? Ja, nå er vi på tur i Kristiansand. Så nå skal vi gjøre byen her i kveld. Så det blir spennende hva som skjer. Ja. Ja. Ok, så en liten oppsummering av dagen. Vi har sittet på toget i 4 timer fra Drammen stasjon til Kristiansand stasjon, tror jeg det var. Ja. Og så har vi vært innom hotellet og sjekket inn. Og så skal vi spise på Egon etterpå. Ja. Nå er mamma spent. Nå tok jeg en liten pause med litt sider. Så er jeg alene på rommet, fordi hun er fortsatt ute med en fyr. Men jeg aner ikke når mamma kommer tilbake. Jeg er i hvert fall sliten nå, så enten så tenker jeg på noe musikk, eller ser på serie, eller film på Netflix. Så ja. Men dagen i dag har vært bra så langt. Hotellet vi er på er Tone Hotel i Kristiansand. Nå har vi endelig fått maten. Jeg har bestilt biffsnadder med en ekstra bearnaisesaus og nei, og i morgen så skal vi spise frokost på, eller var det underetasjen på Egon. Og så skal vi dra hjem på kvelden. Men ja, jeg vet ikke hva vi skal med, eller hva mer vi skal i morgen, men det finner vi ut av. Nå har jeg bestilt sånn sandwich, tror jeg, med sånn kylling og aioli og sånt oppi den. Og så har jeg tatt en sånn cookies and cream ting som jeg tenkte å smake. Mmm, det var god. Det smaker liksom sånn espresso på en måte. Med oreo og vanilje, som Karl liker veldig godt. Moren min likte i hvert fall den her. Det var godt. Nei, den hvitløken, den var veldig god. Ja, jeg har spist noe i Kristiansand på Tiara, og den oppvarmes. Der er hotellet vi var på, og vi bodde i 4. etasje. Her er inn på vei til resepsjonen, og heisen er opp til rommet. Jeg ser resepsjonen. Egon. Kristiansand domkirke. Veldig fin kirke, veldig svær.
Og veldig fin hav og sånt. Og jeg kommer snart, og vi venter på den. Jeg gleder meg til å komme hjem igjen. 4 timer på togene, og nå sitter vi inn på togene. Nå har jeg nettopp kommet hjem, og det har ikke skjedd så mye på togturen egentlig. Jeg ble kvalm fordi jeg satt baklengs, så jeg måtte bytte plass med mamma fordi hun ble også litt kvalm. Og så har jeg nettopp vært mekkeren med hun her. Nei, du kan ikke filme! Vi var nettopp med mekkeren og spiste middag, veldig sen middag. Og klokka over 10:30, 10:45 faktisk. Og vi var der for sånn en halvtime siden, ish. Vi har vært hjemme og passet bikkja. Velkommen og Kristian Sandtu på meg. RIP. Men ja, det var det jeg hadde for i dag. Så husk å like og abonnere hvis dere ikke allerede gjør det. Så hadde det betydd veldig mye for meg.